til en helt annen sak. Utallige russesanger handler om sex og kvinnekropp, og russeknuter med sexrelaterte utfordringer. Alt dette her bidrar til å objektivisere kvinner og presse fram stereotypiske kjønnsroller. Det kan vi lese i Aftenposten, signert deg, Tuva Vatne, du er fylkesleder i Agder Sosialistisk Ungdom. Du mener at russekulturen tar likestillingen 10 steg tilbake. Hvordan gjør den det? Det er jo med på en måte å ha en sånn festkultur, for eksempel, som bidrar til da, ja, på en måte med mer sex og mer rus, så kommer det på en måte, det er jo det, ja, unnskyld. Ja, så følger dette med, men rølp og fyll har jo vært russens varemerke i alle år, da. Er det verre nå enn før, tror du? Vi lever jo i et samfunn som er mer og mer på en måte basert på internett og sosiale medier, der det kanskje er lettere for eksempel å dele ting som ikke er så greit. Og så tenker jeg at selv om ting har vært en stund, så betyr ikke det at det alltid har vært bra. Det handler om på en måte de holdningene man er nedarvet fra samfunnet fra tidlig av, og som man fortsetter da i den russkulturen som vi har nå i dag. Siri Heindal Knudsen, du er også russi, og ikke på deg russedrakten sånn i mediedebatt her, men du er fylkesleder i Agder Unge Høyre. Hva tenker du om at russen har et sånt kvinnesyn som du hører her? Jeg synes selvfølgelig det er veldig synd at, at flere opplever en ukultur i russetida, og jeg er egentlig enig i veldig mye av det Tuva sier, men jeg er uenig i hva som er rota til problemet, for jeg tror ikke at det er russetida som er grunnen for at noen enkelte oppfører seg dårlig. Jeg tror på den andre siden at dette her er holdninger man har med seg fra før russetida. For meg så virker det litt rart, i hvert fall hvis alle som tar på seg en russedress plutselig blir ufine. Så jeg tror heller man kan snu litt på det og se på russetida som, eller hvordan noen oppfører seg i russetida som en konsekvens av de holdningene man har lært før. Og her er det da skolen, foreldre og ikke minst russen selv som har et ansvar for å slå ned på ukultur. Og det synes jeg mange er veldig gode til, men vi er nødt til å bli enda bedre hvis vi skal, hvis alle skal ha en fin russetid. Du skriver, Tuva Vatne, at om sanger med seksualisert innhold, skriver du om i innlegget ditt, men disse sangene er jo bare sanger og ikke en direkte oppfordring til seksuell trakassering. Men det er jo med på å sånn, normalisere seksuell trakassering på en måte. Man synger jo om det å ha sex, og kanskje ikke alltid frivillig. Man synger jo om på en måte prostitusjon, og kan synge om voldtekt og ha sex med mindreårige. I mange av de mest populære russesangene så kan man jo si at det bare er sanger, men på en måte barn, det er jo ikke bare på en måte russen som opplever den russkulturen, det er jo barn som vokser opp med disse russesangene, som også hører på russesanger som spør om russekort, som er veldig hyggelig. Og så er jeg jo veldig enig med det Siri sier, om at det er jo ikke på en måte russen som er problemet, men det er på en måte de store aktørene som tjener på at russen har et mer, for eksempel, eller at samfunnet har et mer sånn sexbasert negativt kvinnesyn og sånne ting. Men så er det jo litt unikt for russetida også da, Knudsen. Altså det er veldig seksualiserte russesanger, og folk drikker veldig mye, og det er jo heller ingen god kombinasjon. Nei, altså jeg tenker at russen skal få lov til å gjøre det de vil i russetida, og så er det som sagt russen som setter selv standarden for det. Så hvis man ikke er tilfreds med hvordan russetida og kulturen nå er, så tror jeg man er nødt til å jobbe enda mer forebyggende, og da hjelper det ikke å kun snakke om ukultur i russetida og seksuell trakassering 3 måneder før man skal være russ. Men jeg tror dette her er nødt at må være holdningsendringer, både i barne- og ungdomsskolen, men også lenge før man er russ selv. Men mye i hvert fall som russ selv også, så er mye av den problematikken jeg opplever måten man også snakker om ukultur. For jeg tror veldig mange russ i år føler seg ganske svartmalt i media, spesielt de siste ukene med mye kritikken som er kommet. Det er altså 60 000 russ i år nesten, og selvfølgelig så skjer det veldig mye dumt, men det er veldig mange som gir kritikk til russen som et helt russekull, når det dessverre bare er noen få som tar dumme valg og representerer dårlige holdninger. Så jeg tror i hvert fall man er nødt til å bli veldig mye bedre på å ikke svartmale russen, sånn som mange opplever nå, men at man skal få et mer nyansert nyhetsbilde av hvordan russefestinger og russefeiringer faktisk er. Og der har jo vi som er russ i år et bra ansvar. Altså, vi er nødt til å ta til media når det er noen som kommer med kritikk,
mot et helt kull, og ikke godta premisset om at alle som tar på seg en russedress har glemt alt om seksuell trakassering, eller drikker seg drit av hver dag før eksamen. Så jeg tror at en bedre nyansert debatt om russefeiringer er veldig bra for russekullene, fordi at akkurat nå så tror jeg veldig mange russ føler seg svartmalt av mediebildet. Det nikkes iherdig ved siden av deg, og en mer nyansert debatt har dere begge nå bidra til. Det er fredag, og dere er russ. Skal dere rett på fest nå? Det er ikke planen min i hvert fall. Nei, altså, nå har jo hele 04-kullet blitt trukket opp i eksamen i dag, så i hvert fall så skal jeg lese litt på det. Men det er jo nå jeg merker at det hadde jo vært veldig digg om russetida var etter eksamen og ikke før. Så for min del så blir det litt skole, men så er jeg klar i morgen. Så russen er nytt bilde av russen altså, må ha med dere. Tuva Vatne, fylkesleder i Agder Sosialistisk Ungdom, og Siri Heimdal Knudsen, Agder Unge Høyre. Dere får ha en rolig kveld hjemme da, på en fredag. Tusen takk for det.